Hei, i forrige video så forklarte jeg deg litt av fordelene med å forkultivere georgineknoller. Og nå skal jeg vise deg hvordan du forkultiverer i praksis. Som du ser her så har jeg masse forskjellige typer georgineknoller. De ser sånn ut. Og det er da disse knollene her som skal ned i jorda. Du ser allerede at det er en del røtter her. Og noen har til og med begynt å sette litt skudd. Og det er for så vidt et godt tegn. Det forteller meg også at det er liv i de. Fordelene med å forkultivere, det er jo at du får en mye lengre blomstersesong. Og jeg liker georgine blomster veldig godt. Derfor forkultiverer jeg mine georgineknoller. Sånn i typ slutten av mars, april måned. Og så planter jeg de ut da i slutten av mai, juni måned, når faren for frost er over. Så når jeg forkultiverer, så lønner det seg å begynne med et vannbad av knollene. De kan ligge et par timer i vann, eller de kan ligge i vann over natta, sånn som disse har gjort. Og fordelen med det, det er at knollene da suger til seg vann, som fører til at de raskere og lettere setter røtter. Så gi de gjerne et skikkelig godt vannbad i lunkent vann, og det vil da sette i gang prosessen enda kjappere, sånn at du raskere får blomster på dine georginer. Og dette, det er en type georgine som heter Café au Lait, som får noen veldig flotte, hvite, svære tallerkener av noen blomster. Så det gleder jeg meg veldig til å plante, og se hvordan den kommer til å spire og gro. Så det jeg gjør da, sånn, da har jeg georgineknollen her. Så har jeg klar en potte med jord her. Så lager jeg et søkk i den sånn. Og så er det sånn at etter min erfaring så bør ikke georgineknoller plantes for dypt. Mange av de kommer med en liten sånn tapp opp, hvor det tidligere har vært da en gren. Og den da er fin å ha på oversiden av jorden. Så min erfaring er at georgineknollene bare så vidt egentlig bør dekkes av jord. Så det lager et søkk her. Føre røttene ned i sånn. Sånn. Så er den da 5-10 cm ned i potta der. Så har jeg litt ekstra jord her. Så fyller jeg den bare på rundt. Jeg passer på, som sagt, å ikke ha den alt for dypt nedi. Da kan det ta litt lengre tid også før den begynner å spire, fordi når det kommer sol på jord, toppen av jorda, så vil det også føre til at den spirer raskere. Så her har jeg da dekket så vidt de øverste delene av knollene med jord, og så er røttene ganske dypt ned i jorda. Og så er det en slags tapp her som stikker opp. Og noen er veldig sånn at de dytter hardt i jorda. Det trenger du ikke gjøre. Det komprimerer egentlig og gjør jorda litt sånn hardere. Men dytt gjerne litt sånn fast og bestemt på jorda, sånn at knollen sitter skikkelig godt i. Og så vil jeg jo anbefale deg å bruke potter som har hull i bunn. For meg så er det et must. Og grunnen til det, det er at når du vanner, sånn som nå, etter du har planta, så er det alltid fint å ha på lunkent vann. Og grunnen til at det er lunkent er fordi kaldt vann eller veldig varmt vann kan stresse knollen. Så den liker, som hos mennesker, lunkent vann, eller temperert vann. Så da gjennomvanner jeg den, og så ser du her at da begynner vannet allerede å dryppe gjennom, og det er overflødig vann. Og hvis vannet blir stående i potta, så blir ofte jorda veldig våt, og da begynner knollen iblant å råtne. Og mange spør meg jo, hvor mye skal jeg vanne? Et godt tips, det er egentlig bare å kjenne med fingrene på toppen av plantejorda. Det skal være lett fuktig. Er du litt i tvil, ta fingeren et par centimeter ned i jorda. Er den fremdeles fuktig, så er det nok vann i jordsystemet.
Så den her vil jeg sette etter kanskje 1-2 ganger i uka, og bare sjekke at den lett fuktig, fordi georgineknoller liker ikke å tørke ut. Jeg får ofte spørsmål også hva slags type jord jeg bruker, og vanlig plantejord holder ofte til forkultivering. Jeg foretrekker plantejord med litt naturgjødsel, sånn at når knollen begynner å spire og gro, så finner den litt næring og mat nede i jordsystemet. Så det er viktig med god fuktighet, og at du har en brukbar jord til forkultivering. Og så vil jeg satt den lyst og i god temperatur, sånn rundt kanskje 15 grader. Det som er greit å vite om knollplanter, det er at jo høyere temperatur og jo mer lys de får, jo fortere begynner de å spire og gro. Og så går det jo da et par uker til et par måneder, og du kan si jo bedre forhold knollplanten har, jo raskere skyter de også skudd. Så her ser du da en georgine som har kommet et stykke på vei. Den er akkurat sånn i brytningspunktet ved at den begynner å sette blomster. Så denne har da stått ute i et par uker allerede. Så den har hatt gode forhold. Så det var det jeg skulle si om forkultivering av georginer. Og så gleder jeg meg til å se nå i, kanskje spesielt i august, Norge mange av georginene helt på topp. Så lykke til med forkultivering av dine georginer. Og så kan du følge med på neste video. Da skal jeg vise deg hvordan du planter de ut i krukker, og da i spesielt bed, som jeg har mange av georginene mine i. Så følg med også på det.